Mamma, jeg skjønner ikke hvorfor du ikke vil være med på søksmålet. Du må jo gjøre det kjent. Nei, det må man ikke. Hvorfor skal jeg studere jus da? Det kommer en advokat hit, og du lyger for han. Det er bare løgn! Nå holder det! Pappa? Jeg vet ikke, jeg... Jeg er redd. Hva med din familie å gjøre? Jeg trodde at dette var over nå. Jeg er lei for det, men jeg kan ikke bare droppe det. Selv om jeg gjerne ville. Ja, jeg skjønt. Jeg visste ikke at Geir hadde en onkel, eller? Nei, han er veldig mye ute og reiser, onkel Ulrik. Ja, hele tiden. Åh, er det spennende plasser? Ja. Ja. Polen. Polen? Polen? Polen. Ja. Slå meg. Hva? Du må slå meg. Hvis jeg ikke trodde jeg at jeg var med på det. Har du et sted jeg kan sove? Jeg kan bare ikke dra hjem. Hvorfor kan du ikke det, da? Jeg trenger bare et sted å sove, ok? Sorry, men det kan ikke jeg hjelpe deg med. Det er klart du kan det.